som en lille slummemødig dreng. Jeg kunne hurtig glemme søvn og seng, og drage med ham over bjerg og bølge. Jeg satt på sadelbuen i hans arm. Hans kappe dekket meg og holdt meg varm. Hva er det for et fjes? Hva forstås med flegma? Det er det temperament som mottager fornærmelser og tåler dem. Og mine damer, i dag ser jeg at dere alle er utstyrt med bevegelige blomsterkrukker. Det er mulig at det passer godt i den mesopotamiske konversasjonen. Herregud, Veilaven, hvorfor? Hvorfor er de så? Kan de ikke tvinge deres vesen å avlegge denne maner? Der skremmer alle. Her tør snart ingen være sammen med dem. Den tid kommer nok, men ønsk den ikke. Ønsk den ikke til med det de hater tages det beste fra meg. Husk, mot min person gjelder ingen likegyldighet. Vil kjennes ved, vandrer du sky og bange i menneskets flokk og fjed. Under fostrans vård
som ber og hopper. Nå skal dere få høre hvilke eventyrlige opplevelser jeg har hatt denne vidunderlige sommeren. Jeg har ilt Mjøsen og Glommen rundt og truffet mennesker. Jeg møtte sommeren. Fløy for meg. Det gjør ingen verdens ting, kjære dem. Vin på duken er ikke det beste, men vannet på møllen. Gjennom Setesdalen, Råbygdeløge, langs med Filefjell, over fjorder, over Dovre, for til slutt å ende opp ved Agdenes. Velkommen. En nagende smerte, huset ved et spirende planteliv. Den dypeste jordens lengsel vil gjennom vår åre gå og sprenge sitt dunkle fengsel og svales av himmelens blod. Når de går over gulvet, eller sitter fordypet i et dikt, så er det som en smukk melodi spiller i mitt indre. De skal reise til Paris. Like inn i hjertet av verden så plutselig. Og uten forberedelse. Det må jo være drepende. De burde jo dog gjøre en mindre reise først til København, for eksempel. Ja, ja. Det var kanskje best. Der finnes ikke noe menneske så innesluttet og herre over seg selv at han ikke under tiden giver efter for sitt hjertes trang. For et sånt øyeblikks overstrømmen er meget naturlig for alle mennesker. Et sånt øyeblikks overstrømmen er meget naturlig, især i godt lag. Når den annen bolle er tømt, tenker vi på å høre mange sånne begeistringsutgydelser. Far, det finnes andre begeistringer enn de man finner på bunnen av punsjeglasset. Men når det nå en gang er et menneske man synes godt om, er det ikke da tungt at man ikke skal kunne gå til den personen og si «Jeg liker dem godt». Det var jo et sjeldent ord fra dem. Jeg venter en forandring i min skjebne fra den dag mitt dikt blir utgitt. Kall det en drøm.